Ny middagsmat! Här kommer jag. Du. Din dumma ridder. Du är tut. Ja. Detta må vara det värsta jag sett. Gott. Den filmen var dålig. Du måste ta på nytt, vet du. Varför det? Det var dålig. Vad gjorde den dragen liksom? Det var dålig. Jag bara läste filmer. Bonjour, mina vänner. Åh, så kedlig att jobba här. Regissör! Kan jeg slutte? Gi meg lønna! Jo! Kommer du snart? Ja da. Kan jeg få lønna meg snart? Nei, du kan jo ikke få lønna di. Du er jo så dårlig til å jobbe. Hva er det du snakker om? Du er jo dårlig. Jo. Hva skjedde nå? When I learn Jeg putter el på, jeg ikke still. Jeg putter el på, jeg ikke still. Jeg brenner deg, ikke selv grei. Nå som du gult og god, kan jeg endelig ta musko. Du rent på målet, det får du bare tåle. Du rent på målet, det får du bare tåle. Jeg har vann og brandbil og mange baguettoer. De gode fordi de smaker godt. Hobby, can you come back from that? Pranalam. Alarm! Da fortsetter vi filmen! Middagsmat! I am dead. Manus, jeg har befridd deg. Takk. Da skal vi hjelpe oss. Jeg tror jeg står over. Er hun vekke? Nå skal vi hjelpe!
gjøre til min middagsmat. Min middagsmat beskytter meg. Hva er det? Tres. Uno, dos, tres. Jeg har en teleporteringsmaskin. Nå er vi her. Nå er vi her. Og nå er vi her. Nå er vi her. Jeg bare spiller litt Crush Them All, jeg. Kommer det herfra?
meg, Rebbe! Vi har kommet tilbake for å drepe deg. Og nå, med kraften av vennskap. Skal vi drepe deg? Haha, vi tok den nok. Er det alt dere her? Prinsesse Kraft! Nei! Hvorfor? Hatten min! Hatten! We're gonna get our revenge!